president. Jeg holdt på å si ha det bra, men det var ikke, det er vel ikke på sin plass. Vi skal henvende oss og sa til presidenten selvfølgelig, og du er jo heldigvis her fortsatt, det er bra. Vi er jo enige om mye i Norge, og det er bra. To eksempler som representanten Trettebergstuen nevnte for eksempel, at man i løpet av den siste tiden har hevet grunnbeløpene i folketrygden. Man har også fått på plass en ny bostøtteordning. Begge de tingene er da reformer som er gjennomført med Høyre stemmer, og det er bra. Det er også en verdi at i en del store reformer så står man sammen i Norge. Og det er sannsynligvis også en av grunnene til at Norge er et godt land å bo i for de aller fleste. Men det betyr ikke at de problemene vi har er mindre viktige, og det betyr heller ikke at uenighetene våre ikke er viktige på sentrale områder. Det vi kan være helt enige om, det er at for mange står utenfor arbeidslivet. Så kan man velge med, Oscar Wilde sa jo det at det finnes 3 typer løgn, det er løgn, forbannet løgn og statistikk. Og statistikk kan brukes til så mangt, man kan velge hvor man vil gå inn og hvilke år man vil legge vekt på. Men hvis man ser fra 1980 til i dag, så er det hevet over enhver tvil at det er flere mennesker som står utenfor på en offentlig støtteordning enn det var da. Og økningen er stor. Økningen er da de siste årene størst for de som er unge uføre. Det har selvfølgelig veldig mange problemer ved seg. Det ene problemet er at dette er et tap for samfunnet rent samfunnsøkonomisk. Det er arbeidskraft vi ikke får utnyttet. Det koster penger over statsbudsjettet, penger som vi kunne brukt på veldig mange andre gode og viktige formål. Og sist, men ikke minst, det skaper også i deler av det norske overflodssamfunnet lommer av fattigdom. Fordi vi vet at tilknytningen til arbeidslivet er kanskje det aller mest avgjørende for å forebygge og forhindre fattigdom, men også for å kunne komme seg ut av fattigdom. Høyres politikk har 3 sentrale elementer for å gjøre noe med dette her. Det første er prinsippet om at det alltid skal lønne seg å jobbe. Det må være åpenbart at voksne, friske mennesker i Norge, de skal gå på jobb. Ikke fordi de har lyst, men fordi det er en plikt. Det er det voksne folk gjør. Sånn er det å leve i et samfunn og ta ansvar for seg selv. Prinsipp nummer 2 er at alle fortjener en ny sjanse. Det skal ikke være sånn at hvis du hvis du snubler, så skal du bli liggende nede, men du skal få hjelp til å komme deg opp igjen. Og det gjelder alle, enten du snubler en kort periode eller en lengre periode. Det tredje prinsippet er at vi skal ha anstendige og skikkelige ordninger for de som faller utenfor arbeidslivet, og for de som er for syke til å jobbe. Det er viktig. Jeg er enig med representanten Trettebergstuen i at den debatten her ikke kan isoleres til enkeltposter på budsjettet. Det dreier seg om en helhetlig, ansvarlig politikk. Og dermed så dreier Høyres politikk for å motvirke sosialt utenforskap seg også om hele Høyres politikk. Det dreier seg om å ha en kunnskapsskole som gir alle en best mulig sjanse i livet. Det dreier seg om å ha et helsesystem hvor man er pragmatisk og fleksible, sånn at man sørger for at folk får behandling, i stedet for å være mer opptatt av at folk skal stå i en offentlig kø fordi den er offentlig. Det handler om næringspolitikk også. Fordi noen må ha råd og mulighet til å ansette alle disse menneskene som vi skal ha inn i arbeidslivet. En sentral forskjell på Høyre og Arbeiderpartiets innfallsvinkel til denne debatten her, det er at i Høyre så forstår vi at vi er nødt til å ta alle gode krefter i bruk, mens Arbeiderpartiets retorikk av og til høres ut som om Norge er skapt fra Youngstorget. Det er ganske påfallende når representanten Trettebergstuen sier at vi holder ledigheten lav. Jeg er helt enig i at en økonomisk politikk er viktig for å holde ledigheten lav, men Arbeiderpartiet nevner altså ikke ett eneste ord om bedriftseierne. Ikke ett eneste ord om de som skaper nye arbeidsplasser. Ikke ett eneste ord om gründerne. Arbeiderpartiet nevner ikke engang ett eneste ord om kanskje det mest selvfølgelige man skulle tro et Arbeiderparti snakket om, nemlig folk som går på jobb. Vanlige folk som står opp hver eneste dag og går på jobben. Det er ikke sikkert de har lyst hver dag. Det er ikke sikkert jobben deres er den mest kreative og utfordrende i hele verden, men de gjør det, og de er med på å skape velstand og velferd i Norge. Alle de som skaper bedrifter,
alle de som opprettholder arbeidsplasser, og alle de som går på jobben hver dag, de er med på å holde ledigheten i Norge lav. Det er ikke sånn at man vedtar velferden i Norge på partimøter på Youngstorget. Arbeiderpartiet og Høyre har i mange år stått sammen om det som heter arbeidslinja. Tanken er veldig enkel. Det er for det første at det skal lønne seg å jobbe, og for det andre at man alltid skal legge aktivitet til grunn. Når vi nå lurer på om Arbeiderpartiet er i ferd med å bevege seg bort fra arbeidslinja og over til en stønadslinje i stedet, så handler det om to ting. For det første handler det om retorikken Arbeiderpartiet bruker i den offentlige debatten. Den er jo umulig å bli klok på. Den ene dagen sier Arbeiderpartiet at det er viktig å få flere folk ut av passive støtteordninger og over i arbeid. Og den neste dagen sier andre, blant annet representanten Trettebergstuen, at folk som står utenfor arbeidslivet er der fordi de er for syke til å jobbe, punktum. Med andre ord så er jo Arbeiderpartiet åpenbart forvirret i det kanskje viktigste velferdsspørsmålet i vår tid. Den andre grunnen er jo at dette er et budsjett som ikke styrker arbeidslinja, snarere styrker stønadslinja. Dette budsjettet gjør det dessverre mindre lønnsomt å jobbe. Og når man samtidig da ikke har en god nok satsing på tilrettelegging, ikke gjør nok for å ha tidligere intervensjon og få flere tilbake til arbeidslivet, ikke gjør nok for å ha et fleksibelt helsevesen som faktisk gir folk behandling, ikke har nok fokus på rehabilitering tidlig sånn at folk kan bli friske og komme seg tilbake, så er dette et steg bort fra arbeidslinja og over til stønadslinja. Høyres alternativ, det er bredt, og jeg har dessverre ikke tid til å nevne alt. Jeg kan ikke ta både næringspolitikk og utdanningspolitikk og forskningspolitikk og politikk for gründere og alt dette i løpet av disse tilmålte 10 minuttene. Men jeg kan si at vi gjennom noen ganske enkle grep gjør det mer lønnsomt for folk å jobbe, og vi gjør det mer lønnsomt for folk å gå fra en passiv støtteordning og over i arbeidslivet. Vi bruker blant annet de store pengene på å senke skatter for vanlige arbeidstakere med lavere og middels inntekter. Arbeiderpartiet fortsetter jo å gjøre noe med formuesskatten, men vanlige arbeidstakere får ikke 1 krone i skattelettelse med Arbeiderpartiet. Vi foreslår en rekke tiltak for å gjøre det mer fleksibelt å gå fra en stønadsordning til arbeid, fordi dagens system er så rigid at du risikerer å miste tilleggsytelsene dine dag 1 hvis du tar deg jobb. Det er urimelig, og det er urettferdig, og det handler om at offentlig sektor er mer opptatt av regler enn av å faktisk hjelpe folk over i jobb, og være litt fleksibel på at du får lov til å beholde noen ordninger litt lenger hvis du får det til. Vi foreslår en aktivitetsplikt for alle som mottar offentlige ordninger, blant annet sosialhjelpsmottakere, så at man skal sikre at folk ikke blir passive stønadsmottakere, men at de også har da et krav på aktivitet hvis man kommer til Nav-kontoret. Det betyr at folk heller ikke skal godta at de blir avspist med passivitet. Vi foreslår økt innsats mot sykefravær, bedre prioritering av tiltaksmidler og mer lokal styring av tiltaksmidler. Vi vil ha arbeidsmarkedstiltak som retter seg inn mot de som står lengst unna arbeidslivet, mens vi mener mange andre først og fremst trenger en jobb, og det kan man ordne også utenfor Nav-systemet. Vi vil, som dere også skal få høre mer om etterpå, ha forenkling av tilretteleggingsgarantier, gjøre tilretteleggingsarbeidet bedre, rett og slett for de som står utenfor arbeidslivet, er en stor og ubrukt ressurs som vi er nødt til å få inn. Til slutt, så vil jeg gjenta poenget om at vi er enige om mye. Men jeg frykter også at noe av det vi har vært enige om, er i ferd med å bli borte. Nemlig at man skal ha en konsekvent arbeidslinje, at det skal lønne seg å jobbe, og at man skal ha fokus også på de menneskene som går til jobb hver eneste dag og gjør en innsats. For Høyre så er det et avgjørende poeng at hvis det skal være et godt samfunn å bo i, så må vi ta alle gode krefter i bruk. Og da kan man ikke late som om det er politikken alene, eller enda være ett parti alene, på ett partikontor, på ett torg i Oslo, som sitter med alle løsningene, eller sitter med den hele og den fulles fasit, eller all ære for det som går bra. Helt til slutt, så vil jeg bare minne om at det partiet som i regjering har foreslått, i hvert fall hvis vi skal tro media, å kutte offentlige ordninger, trygdeordninger i denne perioden, det er Det norske Arbeiderparti. Representanten... Vi vil også bruke de siste 6 sekundene
til å ta opp forslagene fra Høyre. Da har representanten tatt opp de forslagene han selv refererte til. Vi går til replikkordskifte. Første replikant Anette Trettebergstuen, deretter Geir Pollestad. Trettebergstuen. Representanten Isaksen har den siste tiden blitt opptatt av å redusere sosiale forskjeller. Og representanten bryter således med partilinja og nærmer seg regjeringens prosjekt om å drive sosial utjevning. I hvert fall gjør han det i retorikken. Jeg velger å tro representanten Isaksen på det han sier, og jeg velger å tro på hans engasjement. Det mulig at han etter 1 år på dette feltet ser verdien av å skifte kurs. Partiet hans derimot har ikke understøttet Isaksens retorikk med mye politikk. Tvert imot. Nedbygging av offentlig sektor, skatteletter i milliardklassen, fjerning av formuesskatten, alt det gir mindre inntekter til velferd og omfordeling. Dere skal øke barnehageprisene, svekke arbeidsmiljøloven. Alt dette politikk for økte forskjeller, ikke mindre forskjeller. Så jeg lurer på om representanten Isaksen har en plan for hvordan han skal få med seg sitt eget parti, og ikke minst Fremskrittspartiet, på å skifte kurs og legge an en praktisk politikk for å utjevne sosiale forskjeller i Norge fremover. Hvis ikke, så Isaksens retorikk nettopp bare det, tom retorikk. Isaksen. Jeg veldig glad for spørsmålet, for det gir meg også en sjanse til å presisere at jeg har ikke sagt at Høyre skal drive sosialdemokratisk millimeterrettferdighet fordelingspolitikk. Det Høyre har sagt at det at vi har små forskjeller i Norge en verdi. Det en viktig norsk verdi, og det en viktig norsk verdi som vi også vil være med på å opprettholde. Men det betyr ikke, sånn som da deler av Arbeiderpartiet tror, at man hvert eneste år skal finstudere lønnsstatistikken og så forsøke å millimeter regulere seg fram til det som man da anser som mer rettferdig. Men det betyr at i store og det hele så den kulturelle likheten i Norge, det at vi har felles arenaer, og det at vi også har en kultur for relativt små inntektsforskjeller, det et gode, men et gode blant mange. Så vil jeg bare påpeke at Høyres skolepolitikk jo kanskje den aller viktigste faktoren vi har for å kunne klare å skape mer sosial utjevning i Norge. Men da handler det altså om å løfte opp de som trenger hjelp, ikke om å trykke ned de som ikke trenger hjelp. Geir Pollestad neste replikant, deretter Karin Andersen. Pollestad. I debatten her så snakker vi mye om å forbruke verdiene. Men verdiene skal også skapes, og det bringer meg inn på sikkerheten offshore, som jo også vi diskuterer i dag, knyttet til Petroleumstilsynet. Det ingen tvil om, og ulykker i Mexikogolfen og andre plasser i verden har vist at dette en sårbar næring, og at et aktivt statlig tilsyn nødvendig for å ha en god sikkerhet. Fremskrittspartiet har jo foreslått å slå sammen Arbeidstilsynet og Petroleumstilsynet. Der har flertallet i komiteen, med unntak av Fremskrittspartiet og Høyre, gått inn på en merknad der punkt 1 tar avstand fra sammenslåingen, og punkt 2 presiserer at Petroleumstilsynet skal være lokalisert i nærheten av de store oljeselskapene sine hovedkontor, som da til representantens opplysning i Stavanger. Dette et uttrykk for at Høyre ikke støtter en sånn linje? Isaksen. Det usedvanlig mange gode spørsmål fra posisjonen i dag. Jeg også helt enig i at verdier må skapes. Og så til den konkrete problemstillingen. Det stemmer at Høyre ikke har gått inn i flertallsmerknaden. Jeg og fraksjonen har vært skeptiske til en sammenslåing. Og det flere grunner til det, blant annet for at det kan argumenteres veldig godt for at Petroleumstilsynet et veldig spesielt fagmiljø som risikerer å bli utvannet dersom man legger det under Arbeidstilsynet, men også for at det en naturlig tilhørighet til den regionen i Norge som holder mest på med olje og gass. Men når det sagt, så tror jeg faktisk Høyre må være så ærlig å si at i denne saken her så vurderer vi også argumentene. Det jo i og for seg ikke noe ukjent for en regjering som nå inne i en uførepensjonsrunde for eksempel, at man kanskje ikke har bestemt seg for absolutt alt på forhånd, men at man inne i en pågående prosess. Siste replikant Karin Andersen.
Jeg opplever at Høyre forsøker seg på en ideologisk spagat for tida, der de prøver å framstå som et velferdsparti, men fornekter det viktigste grunnlaget for velferdsstaten er en suksess, nemlig at det er små forskjeller. De avslører at debatten om utenforskapet handler om at syke folk har noe å leve av, mens de er syke og uten arbeid, og de sier de ønsker seg større forskjeller og kaller det arbeidslinja. Og jeg vil utfordre representanten Røe Isaksen til nå å fortelle det norske folk hvor mye Høyre vil redusere ytelsene til folk som er uten arbeid eller er syke, eller hvor mye lønningene til lavtlønte i Norge skal gå ned, slik at Røe Isaksens visjon om at alle skal være i arbeid og ikke få en ytelse kan være realistisk. Og da vil jeg bare også henlede oppmerksomheten på den skattetabellen som Høyre presenterte i finansdebatten, der de med over 3 millioner kroner i inntekt får 60 000 i skattelette. Isaksen. Jeg er grunnleggende uenig med Karin Andersen når hun sier at det viktigste fundamentet for velferdsstaten er små forskjeller. Det viktigste fundamentet for velferdsstaten, det er at folk jobber. Det er at det er arbeidsplasser i Norge. Det viktigste fundamentet for velferdsstaten er ikke at man her inne klarer å vedta ordninger som er gode sikkerhetsnett for folk. Det er en konsekvens av at folk der ute går på jobb, står opp om morgenen og gjør en innsats. Det er en konsekvens av at folk skaper arbeidsplasser, og at noen går og tar de arbeidsplassene. Så det er sagt. Og så vet representanten Andersen godt, fordi vi begge to har vært til stede på møter, at vi sitter jo nå og snakker med representantens egen regjering om uførepensjonssystemet. Vi har sagt at vi mener det skal lønne seg å jobbe. Det betyr selvfølgelig ikke at du til enhver tid, uansett hva slags jobb du tar, i hvilken stillingsbrøk, skal tjene penger. Og det regnet jeg som en selvfølge at man oppfattet. Hvis det er det du vil jeg skal presisere, så er det selvfølgelig sånn.